Den! Den! Nei, men fett av! Kjøtt! Ligger bilen, ikke sant? Jeg overlever kjøttet, jeg må ha first aid. Jeg har ikke noe tid, Ok, kom her da! Ha den! Hei, kom! Kom back her! Det er en bil til her. Fuck! Kom back her! Helvete! Ok! Det er egen bil, sikkert. Bare sånn. Det er satan! Kom back her! Nei, nei! Hvis de liker! Svar han, du gikk foran han! Er det mulig? Mulig, ja. Fy faen, for noen idioter. Jeg må ta Petter først. Er det C4, Espen? Er det bomba på? Hæ? Det var bip bip. Det var bilen min, eller? Det var bip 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 bip. Hvordan klarte dere det? Jeg så Stian sprang etter doningen, og så lå begge noe etterpå. Åh, se han jævla løgen. Jeg skal ta dekker på han, jeg. Bare vent, jeg skal få sitte på meg når dere. Go, go, go. Åh, herregud, for noe ryk. Fire nox før vi har truffet. Ja, det er ganske tynt. Nei, lol. Stakker, faen! Det var skjønt! Det er han da! Hva skjønt? Oi! Er du tatt, eller er det bare... Nei, jeg skjøyt han. Det er han som heter. Det er ryk. Nei! Han var død uansett. Det er så jævla finskerunde. Hvor er jeg heller?